riktig, riktig god mandag. Det blir 12. april. Klokka den 4:10. Denne mandags ettermiddagen. Ny uke, nye muligheter. I dag så har dere fått lov til å være med meg når jeg lager frokost. Dere har fått lov til å være med meg på en kardiotur. Når jeg kom hjem fra kardioturen så gjorde jeg mageøvelser på matta, sit-ups og sånt. Og nå så har jeg spist lunsj klokka 2, hva var det? Jeg pleier alltid å spise lunsj i 2 timer. Og nå så det ettermiddag, så nå sitter jeg oppe og syr ferdig tråder som jeg fester på et sånt oldemor-teppe som jeg har heklet. Men jeg må hekle opp noen flere brikker til det for at jeg tar og syr det sammen. Så det er det som prosjektet mitt nå. Som sagt, i morgen på tirsdag så skal jeg til ergoterapeut igjen. Dere ser jeg har fått en sånn slags svart, det her kalles på en måte en slags kompresjonsstrømpe til finger, sånn jeg må syd. Den må jeg ha på meg kontinuerlig for å få ned hevelser. Og så den her kalles da en kobling som mellom de to fingrene her. Det fordi at når jeg bøyer hånda, så skal den fingeren som jeg har operert i, den skal være med på det som jeg gjør. Så ikke jeg glemmer å bruke den, for da kan den bli sånn. Og det er ikke jeg interessert i. Så det er veldig viktig at den er med. Så sitte og gjør øvelser. Sitte og bøye. Og hold igjen. Og strekke. Bøye. Hold og strekke. Det skal jeg gjøre flere ganger om dagen. Jeg får ikke lov til å trene overkropp med hånd med hendene enda, fordi at jeg kan ødelegge hele operasjonen. Så det onsdagen skal jeg ha egentrening til fysioterapeut, og da det underkropp på plan, minus knæbøy med stang og markløft med stang. Så knæbøy uten stang, det kan jeg gjøre. Og så kan jeg gjøre leggpress, jeg kan gjøre seated leg curl, jeg kan gjøre leg extension. Det de øvelsene jeg kan gjøre, og det kommer jeg til å fokusere på fremover nå på underkropp, når jeg på treningssenteret og hos fysioterapeut. Så det det som skjer, så det foreløpig, men som ergoterapeuten sa, hun kommer til å gi meg beskjed når hånda klar for at jeg kan begynne med nedtrekk, for jeg skal ikke, fordi det som skjer, det det at jeg kan slite på fingerleddet, fordi jeg har operert hele fingeren her, hele senden av fingeren, og da får jeg ikke en tid til å gro, og det det som tar tid. Men jeg har jo lyst til å trene, men i mellomtiden så fokuserer jeg på kosthold, jeg fokuserer på å gå cardio, jeg fokuserer på underkropp, og jeg fokuserer på å jobbe med hendene, eller med fingeren. Så det det som er nå da for meg fokuset fremover nå. Så får jeg komme tilbake til overkropp igjen når den tid kommer. Men det er bare det at jeg er jo utålmodig og vil, men da kan jeg som sagt ødelegge hele operasjonen, og det er ikke jeg interessert i. Så det var det været i dag. Det er oppholdsvær. Det er litt sånn småkjølig ut enda, men som mannen min sa i går, så må vi jo tenke på det at av noen år så er jo påska på tida her, av året, eller i april. Så det er kanskje ikke så rart at vinteren ikke helt har sluppet taket, men den kommer. Så om en times tid kommer mannen min hjem, da skal vi ha middag, vi skal ha en sånn light variant av chili con carne minus chili, fordi jeg tåler ikke så sterkt krydder, jeg blir så pottetett. Så jeg kan ikke ha det. Og da blir det at vi tar carbonade deig med hakkede tomater, vi har hvitløk, vi har rødløk oppi, og ris til. Så det blir godt. Det hadde vi i går, og det var kjempegodt. Så, men da får dere ha en fin ettermiddag videre, så får dere bare følge med i uka her.
tirsdag ettermiddag, klokka den blitt kvart over to. Den her tirsdag 13. april. Nå har jeg nettopp kommet hjem fra ergoterapeut med fingeren, og hun var veldig, veldig fornøyd med, hun var kjempefornøyd med den treningen jeg har gjort med fingeren I løpet av uka her. Og jeg har bedre hold når jeg kniper nå, mye bedre hold. Da uten denne koblingen, så jeg skal fortsette å gjøre den treningen der. Enda for tidlig å begynne med markløft med stang og knæbøy med stang, fordi det vil gi litt for stort press på leddet her, som blitt operert, og fingeren som sender I fingeren, den må få tid til å gro, så det litt for tidlig. Jeg mener kanskje 3-4 uker, så kan jeg begynne å trene overkropp igjen. Men jeg må høre med ortopeden når jeg skal dit neste uke, for å høre hva hun sier også, så de samråd da. Men normalt sett det å vente I hvert fall 8 uker etter en operasjon I sene før du kan begynne å holde tunge ting igjen da. For stang jo 20 kilo, eller 15 kilo, så stang jo såpass tung, og det blir for tungt for den hånda her. Også nedtrekk også, for da får jeg presset kontinuerlig. Så da må jeg bare være tålmodig og sånt. I dag så sto jeg opp 8:30, ordnet meg stand, og så pleier jeg å ta alltid kattekassene og støvsug før jeg spiser frokost. Og så var jeg ut og gikk med en kardiotur, det var oppholdsvær, men når jeg kom hjem så begynte det å snø. Så vinteren har ikke helt sleppt taket da. Og så jeg hjem litt og slappet litt av, og så tok meg en kopp kaffe før jeg gikk nedover til ergoterapeut. Og hadde en time der klokka 13:30. Og nå skal jeg spise mat, skal ta lunsj nå. Så dere får bare følge med uka mi fortsatt, så snakkes vi igjen. Ha en fin tirsdag videre.
riktig, riktig god torsdag. Det er 15. april. Klokka den er 13:50 snart. Jeg har nettopp kommet hjem og gått cardio. Jeg har en rute på cirka mellom 4,3 og 4,5 kilometer som jeg går. Og så nå har jeg vært ute og gått det. I går, torsdag, så begynte jeg med egen trening til fysioterapeut igjen. Og jeg trente underkropp. Jeg får jo ikke lov til å gjøre, som sagt, knæbøy med stang eller markløft med stang, for jeg skal ikke jeg skal la sena få tid til å gro i fred. Så jeg kjørte da legpress. Jeg kjørte da seated leg curl. Jeg kjørte leg extension. Og gikk på tredemølla, så kjørte jeg bare vanlig knæbøy og hip thrust fra benk. Og jeg ble veldig, veldig overrasket, fordi at jeg hadde bare gått ned kanskje bare et hakk på kiloene på alle apparatene. Så at det skal ikke så mange uker til, så jeg opp igjen i der jeg var på de apparatene der. Så det jeg veldig, veldig fornøyd med. Så da jeg stolt ut av det, og ja, jeg kan, og det var så godt å komme i gang igjen. Det var så godt. Så nå har jeg time til fysioterapeut, egentrening, underkropp, og da skal jeg også få noen øvelser, for jeg kan kjøre uten belastning, uten å holde i apparatet med overkropp. Så hun skal vise meg noen øvelser, hvordan jeg kan ha det rundt høyre armer og sånt. Så det skal jeg få på tirsdag, eller på mandag, til fysioterapeuten. Så det er veldig bra. Så det er jeg kjempefornøyd med. Så ellers så har jeg jo uka her gått cardio, og i går kveld så var det styremøte i katteklubben. Jeg sitter som sekretær i katteklubben jeg er med i. Og i dag så, men det styremøtet hadde vi på nett. Eller på nettet som vi har pleid å ha i løpet av den morgen, vinteren morgen her. Og så i kveld så er det korøvelse på nettet. Så det også er det kveld, og så nå skal jeg lage meg lunsj snart. Så det blir godt. Kjenner at jeg er sulten. Spist havregrøt til frokost i dag. Så da er det godt med litt lunsj nå. Litt sen, men spis ikke middag før i 5 tida, så er det veldig greit å kunne spise i 2 tida. Så det, ellers er det gråvær, men det er veldig mye mildere. Kom noen regndråpene og gikk tur. Så, men det var godt å gå tur. Så jeg er kommet veldig godt i gang med cardio. Og som hun fysioterapeuten sier, at nå har jeg det grunnformen inn, så jeg vil ikke miste så mye per uke, noe som jeg gjør i begynnelsen, når du begynner å trene. Så det kan vi se i skrittene jeg har hatt av det, må jeg kanskje fortelle. Kan vi se, i går så gikk jeg 15 000 skritt. Gikk jeg 12 000 skritt på tirsdag. Så gikk jeg 12 000 skritt på mandag. Så det er jeg fornøyd med. Så nå er jeg nesten oppe i 100% på klokka mi, så det er bare å fortsette. Så det, nei, men vi snakkes senere. Ha en fin dag. Lag med kveldssnacks, og det her anbefaler jeg kjempegodt. Jeg har funnet oppskrifter fra en YouTuber som jeg følger, som heter for Madeleine Beck. Så det her er bare kjempegodt. Jeg anbefaler dere å prøve det ut også, så får dere smake det selv. Det er kjempegodt. Begynner da først med cottage cheese.
så har jeg alltid proteinpulver I smaken salt karamell. Som jeg da blander godt inn I cottage cheesen. Frosne bringebær. Nå bringebærene tinet I mikro, og da tar jeg en liten, eller et par sånne små teskjeer med sukrinmelis. Og jeg synes bringebæret egentlig kan bli litt sur, frosne bringebær. Sånn ser den ut. Da tar jeg og rører jeg sammen. Så tar jeg og heller over her. Sånn ser det da ut til slutt. Jeg lover dere, det kjempegodt. Anbefaler dere å prøve det her. Veldig bekomt.